Tanken bak Double Twist er å tilgjengeliggjøre den informasjonen du har i iTunes og iPhoto til andre enheter, mobile enheter, enn det Apple ser for seg, altså egentlig alt annet enn iPod. Første vi må gjøre er selvfølgelig da å koble til vår Android-telefon. Så, når vi nå har koblet telefonen til med USB, så må vi mounte den. Hvis vi går på notification-området her, så ser vi at vi kan synkronisere med Windows. Det kan vi jo selvfølgelig ikke, for vi har Mac. Så da velger vi USB Connect. Da får vi spørsmål hvor vi kan mounte eller ikke mounte telefonen. Da velger vi selvfølgelig å mounte telefonen. Sånn. Da vil telefonen dukke opp på Mac'en som en harddisk. Da kan vi da se at vi her i Double Twist har fått opp HTC Android. Dette er da telefonen min, som er en HTC Magic. Vi kan se hvor mye ledig minneplass det er igjen på minnekortet. Og vi kan se hva slags type informasjon vi kan overføre med Double Twist. Vi kan altså overføre musikk, video og bilder. Hvis vi klikker på musikk her, så ser vi hvilken musikk som ligger på selve telefonen. Litt avhengig av hvor stort bibliotek du har, så vil det ta litt tid å laste inn selve biblioteket. Ja, det tar sin tid. Vi hopper over det, og så går vi på video. Her kan vi se hvilke videofilmer jeg har på telefonen. Jeg har foreløpig bare to. Og vi kan se hvilke bilder jeg har laget på telefonen min. Nå kan jeg selvfølgelig også da klikke og dra disse bildene over til PC-en. Her sånn så har jeg library, så har jeg foto, video og musikk, samme måte som jeg hadde på telefonen. Foto er da iTunes, musikk og video er iTunes, og foto er iPhoto. Hvis jeg nå ønsker å legge disse bildene til i iPhoto, så kan jeg klikke og dra dem over til iPhoto. På samme måte så kan jeg gå inn på iPhoto og se her sånn, så kan jeg se alle bildene jeg har med iPhoto, alle hendelser og så videre. Den støtter de fleste versjoner av iPhoto. Så nå ønsker jeg å legge et bilde til på telefonen, så kan jeg klikke på det bildet, og så kan jeg dra det over telefonen. Du ser at den velger selve telefonen, ikke undermappene. Se, vi velger telefonen. Da vil Double Twist tilpasse skjermbildestørrelsen og legge den automatisk til det riktige sted på telefonen. Sammen med musikk. Hvis jeg klikker her, så får jeg opp alle spillistene fra iTunes. Så kan jeg velge en spilliste, eller jeg kan velge musikk, podcast, og så videre. Da kan vi ta en podcast her sånn, som vi synes er fin. For eksempel den. Og så kan vi dra den over på Android. Hvis den da trenger å konvertere formatet, for eksempel på en videofil, så vil den konvertere formatet til et format som Android forstår. Slik kan vi overføre musikk, bilder, video og sånt nå, fra Double Twist til telefonen. Vi kan også overføre hele spillelister hvis vi ønsker det. Så jeg har for eksempel her laget en spillliste som heter HTC Magic. Her putter jeg inn all musikk som jeg ønsker å ha på Magic'en min i iTunes. Og så når jeg da kobler til iPod'en min, så kan jeg, ikke iPod'en, men Android-telefonen, så kan jeg dra den spillelisten over, og så vil den bli synkronisert. Ganske enkelt og greit. Enkelt er det altså å bruke Double Twist til å synkronisere musikk ut på Android-telefonen din. Det er også en del annen funksjonalitet i Double Twist. Jeg skal ikke gå inn på så veldig mye, så tenkte jeg bare skal vise et par ting. Hvis jeg for eksempel går inn på Fotos, altså de bildene som er i iPhoto, jeg tror jeg kan gjøre det samme på telefonen. Ja, det kan jeg. Eller bildene som er direkte på telefonen. Så har jeg her nede en del knapper. Her kan jeg for eksempel sende dette her direkte til min Flickr-konto eller til en Facebook-konto. Så selv om du ikke har iPhoto 09, jeg har for eksempel iPhoto 08, så har jeg ikke noe innebygd Flickr- og Facebook-integrasjon, men da kan jeg bruke Double Twist i stedet for. Til å fungere på samme måten. Klikker på den, og så må du autentisere første gang du kjører, og så er det bare å laste opp. Samme måte med Flickr. Velger et bilde, klikker på Flickr, og så kan du legge inn den informasjonen du har, tags og så videre, publisere på Flickr. Enkelt og greit. Gutta bak Double Twist har tenkt å lansere noen premium services. Hva det vil være, vet man foreløpig ikke. Men hvis vi går på My Feeds, så kan jeg tenke meg at dette har noe med publisering av innhold. For her sånn, så publiserer de for eksempel filmtrailere og så videre.
Her er også hjelpevideoer for å forklare hvordan man kan dele bilder og video og musikk med venner. Jeg skal ikke gå inn på det. Men her sånn så vil det da etter hvert komme flere movie trailers. Akkurat nå så ligger det bare en. Vi kan se på den. Den starter da opp i DoubleTwist. Og streamer videoen fra DoubleTwist sin webside. We've been fighting a long time. We are outnumbered. Som du ser så går det veldig kjapt. Og ingen buffering eller noe sånt nå. Her nede så ser vi også at den jobber med å laste opp musikken. Vi bare mens den spiller inn. Vi kan se den på pause og så videre. This is John Connor. If you're listening to this, you are the resistance. Ja, det var lenge til det jeg tenkte å gå gjennom i dag. Så da er det bare å laste ned DoubleTwist og ha det moro.